akkurat nå så gleder jeg meg skikkelig til å spise frokost, for jeg våkna og var veldig sulten i går, men nå spiste jeg ikke. Altså, det, jeg la meg, og da hadde jeg ikke spist på et par timer. Jeg pleier å prøve å spise litt sånn inntil at jeg legger meg, fordi at jeg vet at jeg blir veldig sulten, men det gjorde jeg ikke i går. Så nå skal det bli godt med litt grøt. Og i går så kjøpte jeg masse bananer, så nå har jeg bananer til å ha på grøten, og det er godt. Den uka her har vært veldig bra på musikkfronten. På onsdag så kom The Wanted med en ny sang som var veldig bra. I går, forrige gårs, så kom Westlife med en ny sang. Og i går så kom Adele med en ny sang, eller i dag var det kanskje som Adele sin sang kom. Men jeg så den bare i natt. Kan være. I hvert fall så har alle de tre kommet med nye sanger, og jeg likte alle tre. Så forvent at den blir nevnt i favorittvideoen denne måneden her, fordi at den, åh, mye bra musikk. Mye bra musikk. Altså, jeg og Guro snakket jo om Westlife når vi hadde livesending på Instagram på mandag, var det vel? Fordi at jeg fikk spørsmål hvorfor ikke jeg nevnte Westlife som favorittartist. Og så var jeg sånn, ja, de har ikke hatt noen ny musikk i det siste. Ta-ta! De hørte meg, så var jeg sånn, nei, vet du, nå må vi fortfarlig å skrive en ny sang, gi den ut, fordi at Pia har glemt oss. Så nå er det løst. Jeg har hengt opp det skiltet som Guro skrev, som vi tok bilder med, angående den verdensdagen for psykisk helse. Så tok vi noen bilder til Instagram, og da skrev Guro en sånn lapp her, som jeg har hengt opp på veggen min, rett ved lysbryteren inn til stua, fordi at jeg har lyst til å se den og minne meg selv på det. Og så følte jeg at siden det er Guro som har skrevet det, så er det liksom på en måte Guro som forteller meg det, og ikke jeg forteller det til meg selv. For at når jeg sier ting, så er det så vanskelig å høre på. Men her kan jeg liksom late som det er Guro som forteller meg det. Jeg har ikke noen spesifikke planer i dag, grunnen til at jeg skal opp til farmor en tur. For at jeg skal levere noen greier som jeg kjøpte for henne i butikken i går, og så skal jeg hjelpe henne med et eller annet som hun trengte hjelp til. Men bortsett fra det så har jeg ikke noen spesifikke planer, så jeg tenker det at i dag blir en redigeringsdag, fordi at nå har jeg litt videoer jeg kan redigere. Skal vi se om jeg klarer å redigere ferdig denne Halloween-reaksjonsvideoen da, som er noe piss å redigere. Altså, det er en morsom video, det er ikke det. Det er bare at det er fordi jeg må legge video oppå, og det er liksom skal få det til å matche, og det skal stemme og ordne og styre. Så er disse reaksjonsvideoene ikke noe morsomt å redigere, fordi det blir så pirkearbeid, og da blir det litt kjedelig. Noe som vil si at det går litt tregt når jeg redigerer, pluss at det er vanskelig å sette seg ned og redigere det, men jeg har bare én del igjen å redigere, så kanskje jeg kan bli ferdig med det i dag. Vi går for det. God morgen! Vi har vært våkne en times tid. Klokka er nå 10:10. Nei da. 10:10, og vi skal spise frokost. Nå er egga ferdig, hør det. Og så skal vi ordne et par ting. Vi skal ut og kjøre. Vi skal blant annet hente Pia i dag, for hun skal være med hjem her. Og vi skal over og se på den nye bunnprisbutikken som har åpnet hos Pia. Den åpnet i dag, faktisk. Så det blir veldig spennende å se hvordan den ser ut, eller hvordan den blir. Mikkel ligger ute og er litt utålmodig, så jeg får gå ut. I fjor så fikk vi aldri smakt på den julebrussafta, fordi det var utsolgt innen vi handla inn til taste-testen. Men i den år så så vi inn i butikken nå, og vi bare, nå skal vi være tidlig ute, sånn at vi kan få smakt på den, for det hadde jo vært spennende, så vidt jeg har skjønt nå, jeg så noen artikler og greier om at det er flere av disse safttingene som skal komme med en julebrusvariant. Men dette var jo den som var i fjor også, så vi hadde lyst til å smake på den. Frokosten er klar, Mac'en er klar. Jeg tror jeg skal begynne å redigere en annen video, og så tar jeg Halloween-videoen etterpå, for da kan jeg liksom jobbe meg opp til det. Jeg er ferdig med å redigere en matvideo, og nå går jeg videre til Halloween-videoen. Jeg har 1 time og 15 minutter til jeg skal være hos farmor, så jeg skal få spist litt lunsj om en 15 minutter, tenker jeg. Og så redigerer jeg da den videoen her så lenge. La oss krysse fingrene på at det går sånn noenlunde fort, og at jeg kanskje kan rekke å redigere den ferdig før jeg skal til farmor.
For det har blitt litt forandring i planene, så jeg skal hjem til Guro og Petter i dag på middag. Og det skal jeg da etter at jeg har vært hos farmor. Vi skal også bort på den nye bunnprisbutikken som har åpnet i dag, rett borta for meg, der mamma og jeg var og gikk tur og utforsket litt. Og vi har nå løst parkeringsproblemet. Tydeligvis er det et parkeringshus ved siden av butikken med plass til 30 biler. Og det så ikke jeg og mamma når vi gikk der, men det tror jeg også var fordi at det sto veldig mye maskiner og sånn akkurat der. For vi har reagert på at ikke butikken gikk på hele bygget, men vi bare tenkte ikke at det kom til å være parkering, tror jeg. Jeg tror ikke vi pratet om det. Så det skal bli utrolig spennende å se. Den bunnprisbutikken som er åpnet her borte skal jo ha ferskvaredisk, han skal ha bakeri. Altså, jeg tror den butikken kommer til å være så utrolig stilig, så det skal bli spennende å se inne der også. Det har gått cirka et kvarter, og jeg har fått redigert ikke 2 minutter engang. Bevis på at dette tar tid, ja. Klokka 11:30. Og jeg har begynt å lagre videoen. Jeg rakk å bli ferdig, og jeg er endelig ferdig. Woho! Jeg har en reaksjonsvideo som jeg må redigere til november også, men den kan jeg vente litt med, for jeg har andre ting jeg kan redigere mellom som skal ut først. Men jeg har drevet og laget meg lunsj underveis, for den skulle inn i ovnen, så nå skal jeg få spist litt. Lunsjen min i dag er å bruke opp noen rester når faderen fra hverandre. Og bruke opp noen rester fra en video vi filmet på mandag, kanskje? Jeg tror det var mandag. Så vi har en TikTok-video der det kommer hvordan vi lager det dere ser her. Men jeg tenkte at jeg skulle bare bruke opp det som var igjen fra videoen, så jeg lagde det samme. Men jeg hadde ikke lyst til å vise dere prosessen siden det kommer i en mat på mandag-video. Klar til å gå opp til farmor. Antrekk i dag er helt og holden bare komfortabelt med joggebukse, og den genseren her har jeg fått av Guro, så jeg er ikke helt sikker på hvor han er fra. Jeg tror han er fra Hennes & Mauritz. Jeg tror også joggebukse er fra Hennes & Mauritz, men nå har jeg hatt begge deler så lenge at who knows. Men jeg liker den genseren her veldig godt, for jeg liker de hjertene. Ah, søtt da! Men yes, som sagt, jeg ble ferdig med videoen. Deilig! Og har fått tatt sammen det jeg skal ha med opp til farmor, og så får vi gå opp og se hva det er hun trengte litt hjelp til i dag, og så skal jeg møte Guro og Petter utenfor her rundt sånn 12:30, og så skal vi bort på den nye bunnpris. Hallo! Even when my teardrops start to dry, even when the sun begins to shine, the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life. Jeg og Guro har hatt planer om å lage en mat på mandag-video der vi skal teste den nye laksekjøttdeigen fra Lofoten-merket. Og det har ikke vært lett å få tak i. Jeg tror, hvis ikke jeg husker helt feil, så er det bunnpris, Coop Extra, Coop Ops, Kiwi skulle vel ha en, og Meny, tror jeg. Jeg tror den eneste butikken på en måte sånn i nærheten her som ikke skulle ha den kjøttdeien, eller laksedeien, jeg vet ikke, kjøttdeien og laks heter det, inne var Rema. Men jeg og Guro har vært i utallige butikker de siste 2 ukene og sett etter den, i hvert fall siden vi hørte om den, og så har vi liksom begynt å se etter den. Og den har ikke vært så lett å få tak i da, men jeg og Guro fant den i dag på Coop Extra på Kambo-senteret av alle steder. Så det er kjøttdeig av laks. Utrolig spennende. Jeg gleder meg til testen.
Vi skal filme litt videoer sammen med mamma på søndagen, blant annet da den her der vi skal teste den, og vi skal teste den på to forskjellige måter i samme videoen. Og vi bare, yes, nå fant vi, nå kan vi endelig filme den videoen. Og det passer jo greit når vi får mamma på besøk. Så da skal vi teste ut den, og jeg gleder meg. Han kostet 70 kroner, tror jeg det var. Ellers var det 60. Enten så kostet han 59,90 eller 69,90, nå husker jeg faktisk ikke. Jeg har jo kriteriene her. Så jeg kan jo sjekke. Skal vi se. 59,90, så altså 60 kroner kostet han. Så det her skal bli spennende. Jeg har fått tatt på meg kosegenseren, satt meg på sofaen og skal se på en film eller et eller annet. Så jeg sier derfor tusen takk for i dag, og håper dere har hatt en kjempefin dag. Håper dere får en fin helg, og at dere får en bra dag i morgen, og så snakkes vi. Nå har jeg kjørt en Pia, og det er stille og rolig i heimen, for å si det sånn. Det ble plutselig veldig stille her, jeg vet ikke hvorfor. Men nå sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.